So overwhelmed by the ocean's shapeless form. If I could just see you, everything would be alright. If I had seen you, this darkness would turn to light. And I hope I'm running, and you would catch me if I fall. Og jeg sa til deg før du begynte å synge pust. Men jeg mente ikke at du skulle puste mellom hver strofe. Det var ikke så veldig bra, Fredrik. Nei, ok. Tusen takk for tilbake med meg i hvert fall.